Hei, navnet mitt er Sten Helge, og jeg jobber som førsteamanuensis på høgskolen her i Volda. En av de tingene som er spennende når jeg jobber med musikk, det er jo at jeg faktisk jobber med lyd. For det blir en ny hverdag for studenter, og ofte så er det veldig fint at en kan la det være et åpent rom som blir fullt av lyd og ikke ord. Helt fra begynnelsen, ja. Prisnummer, det er 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Samtidig så er en i brytningstider at en skal ha nye måter å undervise på. Klasserommene blir jo annerledes. Undervisning på musikk er jo i sterk forandring. En kommuniserer virtuelt i større grad, og da må jo vi ta høyde for når vi gir undervisning til våre studenter. Jeg vil si at de har gode lokaler, spesielt nå med de nye rommene. Så det gir mange muligheter. Egentlig så er det bare egen fantasi som stopper en for å komme videre. Jeg tror noen av de største øyeblikkene de har, det er når de kan lykkes på scenen, at de virkelig føler at de står der og gir noe som er meningsfullt, ikke bare for seg selv, men som de merker at de gir gjenklang i publikum også. Det er mange små biter i et stort puslespill der.